Jeg har et lite småbruk langt opp i det dals, men kjæring har det aller køm i fri i lite gars. Det virker ikke som traktor og utedor drar noe særlig damer. Men apropos, jeg har vært i meg på no på TV 2. Garn er fullt av kvinnfolk på høy helsko, og jeg skal meg som velge av blant alle dem som kom. Men det er ei spesiell ei som jeg drømmer om. Det er av Katrine Moholt jeg vil ha, av Katrine Moholt som gjør meg glad. Den andre jenten som går rundt og gjør seg tall, jeg må bare si at jeg vil ikke ha noen lall. Og jeg som gikk alene i alle disse år med brennende begjær blant gris og ku og får, plutselig kom det kjerringer fra nær og fjern. Men det er ei spesiell ei som gjør meg helt gæren. Det er av Katrine Moholt jeg vil ha, av Katrine Moholt som gjør meg glad. Den andre jenten som går ut og gjør seg tall, jeg må bare si at jeg vil ikke ha noen lall. Det virker ikke som at Katrine Moholt er noe klar, sjøl om det er det jeg skulle ønske at det var. Men jeg har et håp om at når filmrullen er tom, så skal da Katrine Moholt få tenke seg litt om. Det er da Katrine Moholt jeg vil ha, av Katrine Moholt